For de som utdannet innen helse, pleie og omsorg, mulighetene for å få jobb stor. Dagens arbeidsmarkedstall for Rogaland viser at behovet for arbeidskraft innen helse- og omsorgssektoren, bygg og anlegg og IT-fag stadig øker. Denne måneden så det helse og omsorg som absolutt mest hos oss, og så det vel ingeniør- og IKT-fag. Der det jo egentlig stor etterspørsel både på IKT-siden og på ingeniørsiden. Og så det vel bygg og anlegg, der det stort i bygg, og så anlegg litt mer sånn, de litt usikre på utsiktene mellom mange om. Og så det industri som egentlig har mye lavere utlysning enn det behovet de melder. Og det jo fordi at der det så vanskelig å få tak i arbeidskraft at en del av de ikke, rett og slett ikke lysutstillinger. Og det ganske vanlig når de har strevt å få tak i arbeidskraft over lengre tid da, så skjer ofte det. I Nord-Rogaland arbeidsledigheten nå så lav at det vanskelig å få folk med rett kompetanse til de utlyste jobbene. Det gir enkelte utfordringer for næringslivet. Nå det jo rett og slett så bra for mange at det begynner å bli en utfordring. For en del bedrifter nå sliter jo med å få tak i den kompetente arbeidskraften som de trenger for å kunne få fullføre prosjekter og ta på seg nye prosjekter. Nå jo arbeidsmarkedet bedre også i de landene som vi tradisjonelt sett har importert arbeidskraft fra. Så det betyr jo at en del av arbeidsgiverne får ikke tak i den samme godt kvalifiserte arbeidskraften heller, for eksempel fra Polen, som de gjerne tidligere har gjort. Så da tenker vi jo med at dette skaper kanskje noen nye muligheter for en del av den arbeidskraften vi faktisk har, som god arbeidskraft, men som ikke har rett kompetanse, altså de har annen kompetanse enn det bedriftene etterspør. Så det kan vi godt ta et samarbeid med bedriftene på. For personer som på arbeidsavklaring, så det jo masse veldig god kompetanse, sant? Men det handler om at de har behov for inkludering og oppfølging for å gjerne komme i jobb igjen. Og så har du andre som har feil kompetanse, altså de har mye kompetanse, men fra yrker som ikke etterspurt lenger. Og det klart at der kan vi sammen med bedriftene få tak i god arbeidskraft, men bedriftene må gjerne ta litt større ansvar nå for å få gitt i den rette opplæringen selv. Og det jo mange nye ordninger med altså nye fagbrevsordninger, hvor du også kan få voksne frem til fagbrev gjennom praksisjobbing og sånne type ting. Så jeg tenker at mulighetene ganske store for å kunne få til noe hvis bedriftene litt mer kreative og litt mer på høgge sammen med oss, så tenker jeg at man kan få til gode ordninger for å få arbeidskraft til dem.